Okay, you said you had a plan to deal with Cristiano Ronaldo, and Anton Timohom played very well against him. How did you feel that you handled him this evening despite the two goals? Well, obviously not good enough when he scored two goals. So the first one, they let them come on a counter-attack, and that was the first counter-attack they could put on us in the first half. And because we bring up a lot of people in a throw-in, and we didn't get the ball into the box to finish when we get a counter-attack with a few players at the back, and they're very good at that, Madrid. And we have to say they took that in a really good way. The second one comes at the end, at the 19th minute, and I think he gets the possibility when the players are tired and one man less. So, but he is a good player. He's there's no doubt about that. Okay, Carl Ritter from the Associated Press. What would you say about your team's performance? I mean, for a long time, you were just down by one goal against one of the best teams in the world, and perhaps with a little bit of luck, you could have equalized. Did you feel at some point that you were that you had a chance of getting a draw from this match? And was it at Jotun's second yellow card that those hopes ended? Or I think it's the right way to put it. That's 1-0 down at halftime. You know, it feels okay. Because I think that also helps the player to be a little bit more offensive in their heads, you know. And we were moving into more. We tried to press them higher. We changed to 4-3-3 and let the left center half have the ball a lot. And when we started to get the grip on that one, we have the chance of scoring with Marcus Rosenberg's header. It's very close, and we need to put those away if we have a chance. I think also, if Anton Tindelman got down got a push in the back, he probably got a penalty from the referee, because it looks very clear. But he tried to stay on his feet, and that is fine for me. But maybe I'm a little bit smarter. He will go down next time. But it feels close. But at the end, when we get 2-0, it feels sort of far away anyway. But I think this is the difference. We had two matches here with Juventus and Atletico Madrid last year. I think we played better against Atletico totally, but it's the same feeling we have when we play with Juventus, that they play and they do exactly enough to win the games, and you're trying to chase them and trying to get in there, and to get the result you need to score on the chances, you need to put away your chances. But it's a good team we play against, and our players work very, very hard. And as long as they kept our positions, they didn't create that much. I think our defenders were good and defended well. And Johan Wieland was good. So that is needed on this level. Åge, du var inne på 1-0-målet. Det var 13 sekunder som på en måte kjørte over fullstendig. Ble dere for vågale på innkastet? Ta oss gjennom målet, liksom? Vi var ikke for vågale for kastet, fordi at når vi kastet og når vi får ballen ut igjen, så er vi har fremdeles nok folk inne i boksen. Vi må fast situasjoner. Vi jobber veldig mye med det kastet der, og så er det vel, så får vi ikke løfte den ballen inn da på bra måte, og så blir den blokket, og det er da vi er kjørt, altså. Og det er, du kan si at vi våger, men vi må nødt til å prøve litt da for å score mål. Vi kan liksom ikke stå nede med hele bataljonen når vi har innkast på tett på motstanderens mål. Och ni gör en bättre andra halvlek än första, och ni, när Jotun blir utvisad, så går ni ner på tre backar och försöker gå framåt ändå, även om Real Madrid, och de har mycket. Vad säger ni för det första i halvtid, och din tanke där på slutet, Shakhtar ligger under till exempel i Paris, hur funderar du? Nej, alltså vi funderar, så länge det stod 1-0 så är det alltid en möjlighet. Och det var liksom tanken att säga med tre, med en man mindre, så är det alltid en möjlighet. Och Real Madrid är professionella och vill spela matchen. Det var liksom inte så hissiga på
på å gå fremåt. De kom når de fikk muligheten når vi tappade bollen, men vi skapte faktisk også muligheter med 10 mann og kunne blottlegge dem. Vi taler mye om å kunne spille ut motsatt hele veien på dem, for at de går i hårdt press rundt ballfører, og så er det når vi fikk vendt spillet, og spesielt når Anton kom i vei på slutten der, og de ikke følte han, og var lite slarviga defensivt på den kanten, så fikk vi Anton faktisk inn i gode posisjoner, både til innlegg, han slår også innlegget til Markus Rosenberg. Så det, vi visste jo at Shakhtar lå under i hemma, og det er jo viktig at vi ikke tapper for mange mål, for at det er 2 kryss, og så 2 nye forluster for dem, så er vi inne. Så det var i tanken, men samtidig så står det 1-0, og vi kan liksom prøve å få en 1-1 mot Real Madrid hemma, hvilket har vært et fantastisk resultat for oss. Jeg tycker killarna på många måter, det som vi feilet på litt på i dag, var at vi ga bort bollen for lett etter vi har vunnet bollen. Det var det som var størst irritasjonsmomentet som mitt i dag. De jobbet hårt, de løp mye, de stod bra i posisjonene. Men når vi vinner boll, så kan vi ikke gjøre bort så snabbt igjen. For da påfører vi laget slitage ved å gjøre det. Vi måste kunne avveie og holde i bollen litt bedre der. Det var lite, altså jeg vet ikke hvorfor det var sånn, men det var spesielt i første, og det ble mye bedre i andre. Vad säger de läget i gruppen i fjol? Vann i första hemmamatchen, jag förlorade, men ändå är det bättre nu. Ja, och det är faktiskt rätt, Mattias. Vi slår Olympiakos, men de hade slått Atletico Madrid hemma. Men det var en bra prestation att ta 3 poäng där. Och nu har vi den utmaningen mot Shakhtar Donetsk. Det är också en tuff utmaning. Men vi får lyfta oss, ta med det som är positivt. Vi lär väldigt mycket, men det är ju inte en arena där du ska lære så mye da. Du måste håndtere denne arenan her hvis du skal ha poeng. Og når vi får utmaninger som Atletico Madrid, Juventus, Real Madrid og Paris Saint-Germain, så får vi store utmaninger. Vi skulle gjerne krøpet litt sånn sakte inn på dem med og spilt litt mot en litt semre motstandere faktisk. Men vi lærer mye og ser jo på altså, hvor de spiller og hvor sikre de er, men de kan også velge spillere i øverste hylle på systembolaget. Och man såg särskilt i första halvlek att du var väldigt frustrerad när ni vinner bollen efter att ha jagat mycket och ni missar när ni har möjlighet att ställa om. Är det för att ni är trötta eller tyckte du att ni borde ha gjort det bättre även med det i åtanke? Jag tror Simon att vi är inte van med det helt stenhårde presset efter bolltap. Alltså det verkar som vi väntar oss till det liksom utöver i första halvlek och när vi talar om det i pausen så sa jeg at det ikke forsøk å hitte løsninger fremover i planen, men hold i bollen med å hitte løsninger bak det når det er obra boll. Vi har en del som vi kaller juniorer. Vladimir Rodic er en spiller som ikke er van å spille på den nivåen her. Han er en positiv kille med masse energi og vil forsere når han vinner boll. Men det er ikke lett å forsere mot Real Madrid sine kvalitetsspillere. Og når han blir omringet av folk, så er det bedre han venter inn og så spiller støttepassning. Men det vil han lære seg. Han kommer til å bli en fantastisk nyttig spillere for oss. Men det er jo det vi må lære på det nivået her som kjennes så irriterende at vi må gjøre det. Men må også forstå killene sin posisjon og hva de skal komme åt altså som spillere. Några fler frågor? Inga fler frågor, då tackar vi så jättemycket.